Jag ska träffa Magnus Handenullen. Jag ska träffa. Jag ska. Ja, då är vi också satt på ett uppdrag. Det ska vara ett butikgrann, Sundsgate. Vill ju vattna person av er. Ja, det har hört Götalgrupp och... Götalgrupp 2 ska vara upprättat av er. Ja, men länge hört. Kan jag få ett Geopol av er? Geopol är uvisst. Vi kommer tillbaka med det av er. Det har hört. Vi kopplas upp på talgrupp 2 och sätter kurs mot Delta Dragon. Fox 26, jeg tror jeg har syn på bilen. Er det en rød muskelbil? Over. Det er positivt. Positivt. Ja, jeg har nei. Ved Oppegata og Dunkersgate. Ta første plass, du. Datoren 5, jeg tar forledning på bilen din til Delta han kommer. Kan du snu på Oppegata og kjøre videre øst og vattene var i sentrum? Har han her sperrer? Nullen, Delta 3-5. Ja, vi ber om tillatelse til å klinke bilen, over. Ja, det er positivt. Har du en måte å tenke på trafikk? Kom med en viktig melding. Vi har da blitt skutt på bilen vår. Mot at skuddet har fyrt, Karin. Jeg blokker den ned. Jeg får kjekke til det. Skudd der og fyrt mot bilen. Da er jeg først. Jeg tar 3. Vi byter på oppdraget. Kan en annen ta gatene? Over. Delta 3-5, eller? Delta 3-5, kan vi innom at vi fikk et oppdrag på Nella? Venstre, høyre. Delta 3-5 til ledes. Jeg handler. Kjør til venstre på ring 3. Fortsetter til høyre på ring 3. Kjør opp mot parkeringsplass. Blokker parkeringsplassen. Jeg blokker en av linjen her nede. Går ut av bilen, går ut av bilen. Kjør inn bak meg. Bevæpnet politi! Bevæpnet politi! Personen er inne i bygget, siktet av pistol på meg. Jeg ser den i vinduet og løper den ned. Rundt 5 meter alt står på bilen. Det er tung bevæpning. Jeg har tung bevæpning hit. Du har ført. At du er ledende, så hva? Hæ? Det blir en dyp trafie. Du ser ledende, så. Jeg vet. Ja, vi hadde observert en bil kjørende i høyre med en ring på oss og kutte i hjørnet og kjørende. Følger vi hvem sin enhet, en hvem sin bil er som har sett på. Over. Ok, jeg roper. Bevæpnet politi, du er surrendert, jeg vet ikke hva det er på norsk. Kom ut med hendene over hodet. Ja, omringet. Ta hendene over hodet, legg fra deg våpenet. Kom ut med hendene over hodet. Jeg hører ikke på oss, og så tar det også skudd mot oss, så jeg foreslår at vi tar på meg tomme vestene. Han har hendene oppe. Kom ut med hendene over hodet, legg fra deg våpenet. Legg fra deg våpenet! Vi rykker inn. Legg fra deg våpenet, nå!
Snu deg, og legg fra deg, snu deg! Ok, vent her. Ok. Ta og gå mot stemmen min. Ikke, nei, snu deg, så går, nei, snu deg. Snu deg. Sånn. Og så går du mot stemmen min baklengs. Jeg har ikke sagt stopp. Ikke snu deg! Jeg skyter av bein hvis du ikke hører. Ok, stopp. Stopp! Ok, gidder noen å kaffe? Jeg går bak en satt. Ok, setter... sikrer våpenet. Sånn, sikrer våpenet. Altså, hva er det du driver med? Du er jækla heldig at du ikke har blitt skutt, du vet det. For jeg er snill mann, du vet det. Det er flere av de politienhetene her som sto utenfor, og hadde lyst til å bare skyte deg så sykt hardt som bare det. Men jeg er snill, jeg skjønner du. Og tenk litt. Altså, hvis du ikke hadde hørt, så hadde du blitt skutt med en gang, du vet det. Da, Louis, skal vi sjekke resten av bygningen for sikkerhets skyld? Ja, gjør det. Ta sikre bygningen. Ja. Har du noe ID på deg? Nope. Jeg er jo ikke så dum å ta butikkeren og så gi det på meg. Nei, men hva er navnet ditt da, porsjonnummeret ditt? Det får du ikke vite. Nei vel, da får vi, vi får vite det uansett, så det er greit for meg. Delta T5, skulle jeg ransake bilen? Ja, gjerne det. Mottatt. Nei, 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 ikke ransake bilen, nei. Det bestemmer ikke du. Jo. Nei. Vil du ha den bak i bilen din, eller? Kjør. 105. Hæ? Nei, kom hit, så får du... Skal du kjøre deg? Vent for meg, jeg kan kjøre. Ok. Vi får en pause din til, så kjører vi. 5 av 12 grader.